myke der igjen. Hola amigos! Nå skal dere få være med på en sykkeltur på Camino Natural de las Viorecas. Det er en veldig tøff sykkeltur i nydelig terreng. Vi skal nå i retning Alia og Cañamero. Alia, der var vi jo for bare noen få dager siden, så nå blir det i retning Cañamero. Og det er en utrolig bratt stigning vi skal oppover nå. Det er for hardt i begynnelsen til å sykle, så de første metrene de må vi gå. Så dette er veldig, veldig bratt. Ja, så skiltet her viser, så er faktisk stigningen på 21%. Det er tøft det. 21% stigning. Ja, disse profesjonelle syklistene, sånn som Tor Hushovd og Edvard Hagen, har sikkert ikke noen problemer med 21% stigning, men jeg er ikke profesjonell syklist, altså. Det er jo alltid godt å få brent vekk noe tapas. Tapas-effekten skal bekjempes. Allerede etter så få meter, holdt jeg på å si. Lengdemeter er vi nesten like høyt som Guadalupe by. Så det er litt av en stigning dette her. Ja, klarer å sykle litt av og til, men det blir mye gåing på denne turen her, altså. Ja, her begynner det å gå litt nedover også, faktisk, så det er ikke bare oppover bakker. Men vi skal veldig mange hundre meter oppover, så akkurat om disse her nedover bakkene er så veldig velkomne, det er jo en helt annen sak. Turen byr på mye fin natur og mye fin utsikt. Og vi har allerede kommet oss veldig høyt opp, men vi skal fremdeles veldig mange høydemeter opp før denne turen er slutt. Men for snakken er litt mer alvorlig. Nå har vi kommet frem til et veikryss, og det veikrysset, det skiller veien til Alia og Puerto Llano.
skiltet viser, som dere gjerne ser, 6,7 kilometer til Puerto de Puerto Llano. Det er oppover der. Håper jeg de som har stukket ut denne veien, de burde vært tiltalte. For nå har vi syklet ned sikkert 100 høydemeter, og nå skal vi sykle de opp igjen. Så det som er bra, det er at det brenner tapas. Men de har jo klart å lage til et veldig fint område med rasteplass, med borer og til og med et sykkelstativ i tre. Men vi har ikke med noe mat, ikke med kaffe, så vi får bare fortsette opp denne bakken her. Ja. Som lyden sikkert gir inntrykk av, så blir du ganske andpusten av dette. Nede i botten av bakken, der ligger det området med sånne rasteplassbord og sånt. Og nå er vi i en bakke som er 15% bratt på vei oppover til en... Ja, det er ikke opp til toppen enda, det er bare sånn halvveis på veien, sånn cirka. Ja, nå har vi kommet oss opp denne bratte bakken. Og hvis du tror at det er kameramannen er andpusten, ja, så har du bare helt rett. Det er garantert at det er han. Når det gjelder Puerto de Puerto Llano, så er det nå 6,2 kilometer igjen til det. Så vi har i hvert fall kommet over halvveis. Ja, når du skal opp på en topp, så er det ikke alltid sånn at nedover bakker er så veldig spennende. For det betyr jo bare at du må enda høyere opp. Her er det en liten nedover bakke. Vi får håpe at det bare blir med det. Men vi skal jo opp i det passet som er midt på bildet nå. Så det spørs om det ikke blir ganske tøft. Men det er jo egentlig det vi er ute på også, da. Så vi har jo ingenting å klage på. Egentlig tvert imot. Her er det bare nydelig. Hvilken nydelig sykkeltur. Anstrengende, men definitivt nydelig. Jeg sa på toppen at jeg håpet at det ikke gikk for mye nedover, men det ble bare med håpet. For her går det nesten rett nedover. Ja, det siste som skjedde der, det var at jeg gikk på trynet. Det var så bratt. Og så filmet samtidig, det
var ikke så lett å få til, så jeg gikk rett på trynet. Men nå har vi tapt nesten hele høyden vi hadde. Så vi får se hva vi får til videre. Ja, nedi der var det jeg sto og spilte blod av kneet etter den tryningen. Her er det rester etter et sånt terrassehager. Og så se hvor henne vi skal opp. Se hvor vi skal opp. Ser ikke det hardt ut, så vet ikke jeg hva som ser hardt ut. Men jeg klager ikke, altså. Det er jo bare en fornøyelse i så fint vær som det er nå. Ja, her syns de terrassene som jeg snakket om litt bedre. Det må jo ha vært stress å lage til i sin tid. Og det er på begge sider av dalen her. Snakk om flott tur, altså. Ja, så skiltet viser, så har den siste stigningen her vært på 14%. Og langt ned i dalen der var det vi kom ifra nettopp. Hør litt mer av disse terrassene. Og nå er det ikke lenge igjen til toppen. Men det er ikke den endelige toppen. Vi skal et godt stykke videre fra dette. Ja, nå er vi oppe på den midlertidige toppen. Det var jo der vi kom ifra da. Og som skiltet viser, så er Puerto de Puertoriano 4,1 kilometer herifra. Etter det så skal vi jo faktisk et godt stykke på asfaltveien for å komme oss tilbake igjen til campingplassen. Så turen slutter jo ikke helt med at vi kommer til Puertoriano. Se her, går veien videre. Forløpig ser han ikke alt for bratt ut. Men det jeg tenkte å få vise dere her, hvis teknikken er med oss da, det er disse terrassene. Jeg håper det viser i bildet at det ikke blir for mørkt. Umulig å se på skjermen her, for det er så mye sol. Men jeg håper at det viser. Ikke sant? Over absolutt alt har de lagt disse her. Det er helt utrolig. Ja, nei, vi får bare sykle videre og nyte av det fine været. Ja, sånn i tilfelle at det forrige bildet av terrassene her, terrassehagene ble for mørkt, så tar jeg i hvert fall dette bildet her da. Tenk alt det arbeidet det har kostet å lage dette her i stand. Det er helt sinnssykt at de orkte. Ja, nå nærmer vi oss. Vi nærmer oss. Ja. Som skiltet sier, er det 2 kilometer igjen til Puerto de Puertoriano. Og så skal vi over og rundt denne haugen her. Da er vi fremme med Puertoriano. Så det vil nok ta en liten stund til. Dette er knallhardt, altså. Det er 1,4 kilometer igjen til Puertoriano. Fint og grønt, hva? Ja, nå er vi på rutens høyeste punkt.
Og det er 1,1 kilometer fra Puerto de Puerto Llano. Nå skal vi ned en bakke på 17% og løst underlag, så det kan jo bli utfordrende i seg selv. Men det kommer nok til å gå bra. Og så rundt svingen der, så er vi fremme med Puerto Llano. Så, ja, jeg tipper 10 minutter til, så er vi der. Ja, det er den toppen vi nettopp var på. Og den nedover bakken på 17%. Det var ganske heftig å sykle ned 17% på løs grus. Det er ikke så mange hundre meter igjen til Puerto de Puerto Llano nå. Nydelig terreng her. Ja, nå har vi kommet frem til rasteplassen Balkong de Puerto Llano. Det var herfra jeg lagt en videoblogg for noen dager siden. For de som har sett den. Det er ca. 250 meter til bilveien nå. Og da skal vi ta asfalten tilbake igjen til campingplassen. Ja, da var vi fremme på Puerto de Puerto Llano på 800 meter over havet. Herifra så går turstien under veien og så nedover ned i dalen der, ned til byen Cañamero. Jeg skulle nok alltid klart å ha tatt turen ned til Cañamero. Men da måtte jeg nok hatt stående en taxi klar for å komme oss tilbake igjen til Guadalupe. For jeg har rett og slett ikke noe særlig med krefter igjen. Det har vært en veldig lang og fin tur. Nå skal vi ta asfaltveien der, nedover til Guadalupe. Og den kommer vi ikke til å filme noen ting ifra. For de som har lyst til å se mer, så går det an å gå inn på min Facebook-profil. På etter Facebook og kom og skråstrek, så skriver du arøl.aetv Helgeland, eller en gang til, arøl.aetv Helgeland. Der kan du se ruten på noe som heter Smartrunner. Så hvis du klikker der på de rette knappene, det sier seg nesten selv, så kan du se hele turen som en 3D-animasjon. Dette har vært en nydelig tur, og nå gjenstår det da altså denne asfaltbakken nede ved byen. Den er en snau mil lang. Det meste er nede ved bakken, men det er et lite stykke med oppover bakken også. Men vi skal nå klare det. Det har vært en utrolig fin tur. Så takk for at dere har hatt interesse av å følge med på denne videoen her. Videoen er for øvrig lagt med en veldig gammel Nokia N95 mobiltelefon, og er derfor ikke av verdens beste kvalitet. Og Guadalupe, det er de hvite prikkene midt i bildet nå. Det er Guadalupe by. Ja, da var vi tilbake igjen på campingplassen. Det var en alldeles nydelig tur. Utrolig stress på mange måter. Men på en måte bare hyggelig stress. Det var enormt tøft. Og så frister det gjentagelse. Det er det verste av alt.
Nei, det er det beste av alt. Men nå er det snart på tide å komme seg opp i baren. Baren på campingplassen. Og få redigert denne videoen. Kanskje til og med få seg en velfortjente pils.